Hyperhidrose, det er overdreven svette. Det kan som regel komme på hele kroppen, men veldig vanlige områder er da fotsåler, håndflater og armhuler. Er du klar? Mm. Da begynner jeg. Man kan absolutt behandle overdreven svette. Vi behandler da området som du plages av. Behandlingen den virker ved å blokkere nerveimpulsene til svettekjertlene. Dermed svetter man ikke like mye på akkurat området som behandles. Det er veldig lite smertefullt, og rett etter behandlingen så er du smertefri.